Åh. Og så mange. Vi skal ikke ha kråker. Eirik, det er greit. Du må være forsiktig med kråker. Ja, det er så farlig. Og jeg har gått og ventet på alle de. Hvor mange har du da? Ja. Å, flink du er. Så mange. Å, du er så flink. Ja. Kan du gå den veien? Du er inne. Du må ta dem inn igjen. Ja, det var noe godt jeg har satt ut kona. Gøy, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 14, 15 stykker.